sa velgerne klart ifra om at de ønsker et ekte grønt skifte for Oslo. I byrådsplattformen slår vi fast at klima ikke er noe som skal reddes av noen andre på et annet sted eller til en annen tid, men av oss her i dag. Dette har vært grunnlaget for forhandlingene om Oslopakke 3, der vi, sammen med Akershus og med staten, har diskutert hva som er de riktige samferdselsprioriteringene for Oslo og Akershus fremover. Resultatet som vi har, er jeg stolt av. Dette er en seier for nærmiljøene våre, for bylufta, for framkommeligheten og for klimaet. Den nye avtalen har omtrent 50 milliarder mer til de viktige investeringene i kollektivtransporten og i sykkel. Det er historisk. 93% av de pengene vi skal investere i Oslo, skal vi investere i de viktige kollektivsatsingene og i sykkelsatsingen vår. Nå skal vi endelig få på plass en ny sentrumstunnel for T-banen. Vi skal bygge Fornebubanen og en bane til Nedre Romerike med en tverrgående forbindelse i Groruddalen som gjør det lettere å reise på tvers. Vi har også satt av penger til en betydelig satsing på sykkel og trikk. Endelig får vi også rushtidsavgift, og de bilene som forurenser mest skal betale mer i bomringen. Dette vil gi mindre kø, og det vil gi 13 millioner færre biler over bomringen i Oslo. Det er 50 000 biler om dagen. Partene er også enige om et mål om å redusere biltrafikken i Oslo med 15% innen 2019. Det er helt nytt, og det skjer i dag. Det siste halvåret så har vi også fått en seriøs debatt om de forurensende og utdaterte planene for E18. Den debatten vil fortsette. Vi er kun enige om å bygge 1500 meter av veien. For resten av veien så ber Oslo og Akershus nå Statens vegvesen om å utarbeide planer som ikke øker kapasiteten og som reduserer kostnadene. Miljøpartiet De Grønne gikk inn i byråd for å gjøre en reell forskjell for miljøet. Takket være alle dere som stemte for et grønt skifte i hovedstaden, så er Oslopakke 3 nå blitt en del av løsningen for Oslo. Denne avtalen representerer et paradigmeskifte for norsk samferdselspolitikk, og det har vi grunn til å feire.